hvis ikke du er så dreven på pinner. Det er jo best å bruke hårstrikk til damene nå, men nå var det ikke noen damer her som jeg kunne låne hårstrikk av, tror jeg, så da... Og så tar du det papiret som pinnen var pakket inn i. Setter du opp imellom? Har sett den sånn. Da har du trikset. Da slipper du det. Den er stilig.